Hallo folkens, jeg sitter da på Ivar Veums hjørne på Strandkaien 2 i Bergen, to etasjer under der Ivar Veum har sitt kontor. Og det må jo være det rette stedet å sende en hilsen til Hans Olav Lahlum og hans detektivpar, som nå dukker opp for 4., 5., 6. gang blir det vel etter hvert i løpet av denne samlingen her. Og dette er jo da en novellesamling. Og stort mer forskjellige detektiver enn Ivar Veum og K2 og Patricia kan man vanskelig finne. Men Hans Olav Lahlum inntok jo en veldig spesiell plass i norsk kriminallitteratur allerede fra den første boken av. Han skrev en type krim som ingen hadde skrevet siden André Bjerke og Gerd Nyquist. En klassisk, kanskje litt gammeldags krim med inspirasjon fra John Dixon Carr, Agatha Christie og andre klassiske krimforfattere. Og i årets bok, som altså er tre noveller eller to lange fortellinger pluss en kortroman kanskje, definisjonen kan være litt vanskelig. De fem fyrstykkene er fellestitelen, og de tre novellene heter da Pistolen på plenen, De fire vinglassene og da De fem fyrstykkene. Den får meg mer til å tenke på Arthur Conan Doyle, kanskje. Spesielt både titlene, men også det at paret K2 og Patricia nå blir enda tydeligere et Sherlock Holmes og Dr. Watson-par. Holmes og Watson er jo det første store klassiske detektivparet, og forskjellen på Watson og K2 er jo at K2 faktisk er politimann selv. Holmes og Watson blir jo av og til oppsøkt av en politietterforsker, eller Strayed, som da ber om råd. Men her er det Dr. Watson selv som må gå til en ganske ung pike som sitter i rullestol for å virkelig komme til kjernen av mysteriene. Og det er litt spesielt. Skulle man sammenligne med noe i norsk kriminallitteratur før André Bjerke og Gerd Nyquist, så er det vel Stein Reverton, på grunn av atmosfæren og igjen den litt gammelmodige skrivestilen. Men det er ikke Knut Gribb jeg ville sammenlignet K2 først og fremst. Det er mer Harald Brede. Fordi K2 er nok ikke av de kvikkeste politietterforskerne. Han er helt avhengig av sin unge venninne for å komme til bunns i mysteriene. Disse tre fortellingene, de er på hvert sitt vis veldig virtuose, og jeg synes at kortformen egentlig kler Hans Olav Lahlum veldig bra, fordi at her får han konsentrert seg om det som er hans styrke, nemlig å skape en god gammeldags krimgåte, og med veldig finurlige oppklaringer på minst to av dem, og den tredje med en veldig fin psykologisk oppklaring. Man ser nok også når det gjelder psykologiske påvirkningen fra Simenon, som jeg jo vet er en annen av, eller et annet av forbildene til Lahlum. Man skal jo aldri røpe for mye om handlingen i kriminalromaner, og enda mindre i kortere fortellinger, for da blir det veldig opplagt. Men man kan jo si såpass som at i Pistolen på plenen så ser man inspirasjonen fra Edgar Allan Poe, den internasjonalt sett første store moderne krimforfatter. Den andre, De fire vinglassene, er en konsentrert fortelling der jeg synes spesielt kvinnefigurene blir veldig interessante, og det er noen flotte kvinneskjebner Lahlum beskriver der. Mens den siste, De fem fyrstykkene, som jo er en kortroman, og etter min smak da kanskje den aller beste i denne samlingen her, det er en fortelling der han igjen henter bakgrunnsstoff fra krigens dager, en motstandsgruppe, et attentat mot Quisling, både spennende å lese, men også da igjen et veldig godt oppbygget mysterium med gode, interessante karakterer. Tre veldig gode fortellinger fra Lahlum denne gangen. Samtidig er det jo nesten en liten roman, fordi i løpet av disse fortellingene så er det en utvikling da i trekantforholdet mellom K2, Patricia og Miriam, som vi nok sikkert kommer til å følge også i senere bøker. Akkurat som man følger Dr. Watsons livsskjebne litt i utkanten av Sherlock Holmes-fortellingene. Så med De fem fyrstykkene kan jeg bare gratulere Hans Olav Lahlum med å ha befestet ytterligere sin plassering i norsk kriminallitteratur som en spirituell, sjarmerende og på sjarmerende vis gammeldags representant for den klassiske krimfortellingen.